Okay, so like we start with pollution control. So they are end of the traces capital N for the V chute mais capital T. So they blir ikusumu överser gaver men it seems that they will levity go you know then capital. So we scale show pour production control, spécial pour data, ça m'appelle des victimes ou faux, for un contrôle. We scale show un exemple, des un exemple, mais grand diagramme, ça doit devenir un quel. We scale snack on the største point et production control, ça m'a scheduling, they are un of the victimes umrode of for forskning, vis du d'autograde et logistique et operational steering, operational research, pour engelsk. Du scale, elle a eu pour scheduling, elle a eu pour route short pass. So, the end of the two største områdes et fashion. So, we scale show un del example, sommaire muliette. Des enquêtes exemples. Yeah, fiscal discuterait des salaires. So, et pour fiscal, chose, un tout autre exemple, ça m'a relaté à l'IMRP, forward ou backward, ou push button be last loading, so, little definition, va disque. So, nous, voilà, vie a arrêté discuter en. Strategic plan, SOP, master schedule, via discuter à tous en MRP, via cycle, via la RAM pour la production, mais celle opération plan, aggregate planning, d'art via bustemt nos vivres pour fiscal produire, ou nos via beskrive, mais masse détail, vous donne un fiscal produire. Sous obtenu des théorie théorétiques de planning. Nous fiscal y a pour opération sous your thing fait. Ou da a dit un autre problème. Ou vi y a pour dispatching scheduling. Vem scal your va in weekend ordre. Sous production contrôle. Sous planning et yurt. Vi vet vad må göras och vi vet timmefrister så det är det färdigt. Arbetet blir utfört så vi ska ta till jobbet, vilka jobb ska vi göra och sånt, det är vad vi måste bestämma. Vi har självklart arbetsstation och vi kan göra flera jobb på. Vi har flera jobb per arbetsstation, så idén är att bestämma vilken resurs, vad gör den jobb på vilken tid. Där det skriver så resurs A ska göra färdig jobb 3 på den fjärde perioden. Så där är det ett spörsmål om skrivning eller produktionskontroll. Så för att se det på en annan måte. Vi må bestemme rekkefølge eller prioritering. Hvilken? Så fordi selvfølgelig alt kan ikke gjøres samtidig. Ok? Tid og raison kort, så vi snakker om dager. Hvis du tenker for å produsere en sykle, vi kan snakke om dager. Hvis du snakker om produsere en bil, det er litt mer tid enn dette maskinen noen timer, og så videre. Så där är det en del som är som vi snackar om kort tid horizon. Vi har självklart många anringar som sker och därför är det massjustering som är nödvändig. Så där är det en idé. Så nu vill jag styra produktion. Alors planéguer production. Il y a des minutes. Via arrêter planète.
Mais MRP, vamos göras, nous utilisons ça. So nous, tu as une liste over ordre, your beurre, mais tu es frister, beurre, tu es for brut. So, c'est your beurre ou tu es frister, dit comme fera IAN fera MRP système. So, vi arrête de snacker comme Beren tits for brut de comme vous visez comme que fera MRP de can comme fera MRP mais de vis du temps quand il MRP vi ar les de tiden c'est le seul que les de tiden can be en tits force brut mais il praxis tits for brut for lag vis du temps. Les outils d'un MRP, des canvas flairating, puisqu'elle discuterait pour traduire point. So, routing, so, vi ar flairer au passionneur, ce mot bleu, ferdi, ou fosse ABC, ou c'est le folgoli du can route de fra project yob A, til yob B, til yob C, alors ti. A, C, B ou B, C, A ou ça. C'est du au bestemt rekefölge, vilken ordre du vil at jobbli jord. So, vi har snakket litt om den første point, at vi ledetider, så det flytning mellom operasjon, kø, ventetid. Så da det en stor del, fordi nå vi snakker om tidsforbruk, det vanligvis bare tid for å gjøre ferdig en ting. Så vi ser at gjennomsnittlig det tar en time å lage en datamaskin fra uvet kort, grafisk kort og så videre. Men hvis du tenker til at grafisk uvet kort har ventet i kø, det kan ta 4-5 timer hvis det en stor lager, til Klobin lager. Si tu as un store frico blin lager, de canta ouvert code can vent flere timer i que un nur tits fabrux set ouvert code po data machine tabar 2 minutes, for example. So dar un exemple au self gully, vimo sosna com ressourceur va trengs ou va ar nødvendig for å produsere, og hva tilgjengelig, så hva vi kan bruke. Så vi kan selvfølgelig, den enkleste arbeidskraft, den andre enkel at verktøy, maskiner, utstyr, ja, det ser ut veldig veldig obvious på en måte. Og vi på slutten materiell. Ok? Så vi har diskutert litt om det. Hvis du skal bare tilbake på lagre, vi har frikoblin lagre, så det en del av materialet bare for å tenke det. Så, før vi har snakket om data som fra input, nå du må kontrollere hva kommer ut fra produksjon, så det output data. Så selvfølgelig du har status på jobbene, hvilken startet, hvor mye gjenstår, hvilken ferdige, ja, bare status på jobbene, så det aldri veldig klart. Status for ressourcer, hvor mye ouvert kort, hvor mye råmaterial, hvor mye avi på frikoblin lager og sånn videre. Så en av de største spørsmål i forhold til produksjonsstyring det vår produksjon sammenlig med standardmål. Så gjør vi som var planlagt. Det en av de største det hovedsak om produksjonskontroll på en måte. Så det en ting. Andre ting, det vrak på sant, og eller på en andre, hvis du vil bli litt bredere, det kvalitet, mener at vi klarer å produsere på en robust måte samme ting hele tiden,
au mindre vrakprocent. Ou vice-cyclareika, vimo osso self-fulgoli, preuve ou un contrôle pour éventuel problème. Da arvi output contrôle. So, da arvi en typisk au enkelt Gantt chart, Gantt diagramme, der Gantt simulia dere arrede chopode, vis na ke von vis on Gantt no vi jobbe me project steering, mer en i prusion steering. So selvfølgelig, vi forskjellig jobbe, på forskjellig part, der det part A, part B og part C med forskjellig farge, og vi flere operasjoner per del, og vi skriver noe i starten, og det ferdig, og hvilken operasjon som kommer etterpå. Så der det en typisk. Så vi kan også skrive status på den, slik at vi ser at vi vet hva blir allerede gjort. Alle oppgaven 1, oppgaven 2, oppgaven 3 ferdig for del A. Oppgave B oppgave 1 for del B ferdig, og sånn. Så der har vi en idé om status i dag. Så der er det også informasjon som vi kan skrive ned på Gantt chart. Så vi skal snakke da om skriving.